disse indiske bikere her, de skal til le. Det er kul. Her ruser de på. Og dette er en typisk da, kafé-stopp i Rockies, holdt jeg på å si. En som rytter som skal av gårde. Står vi og passerer noen skikkelig elveleier her. Her kommer Erik. Her er bra med vann. Ja, her kommer følgebilen. Det går så det suser i vannet dette. Oi. Gikk bra. Ja, det er lunsj i det fri. Det er fine fotoseanser her. Erik driver og agerer litt. Ja, Darmender er en utsøkt kokk. Sadani bichore rehne rab ne jaya assi pher milange jiyondiyan de sadani bichore rehne.